Vestfold og så videre. Vi har også vært i Vestfold.
Tisland glei ut i gruskombinasjon. Så så det nesten ut som at Hilton også kom seg forbi. Nei, det kjempe over kulen når Tisland klarer å presse seg inn på den andre. Men det vil gå på inn.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Det er helt, det er, når man bare kommer, så har det gått opp på jobben med Kjellin. Jeg var ikke noe, men jeg har ikke noe.